Ja, bare for å oppsummere litt. Hva er dere skylder? Altså, du skylder jo drøyt 2 millioner. 350.000 er forbruksgjeld. Og du har også rundt 350.000 i forbruksgjeld. Skylder nesten 800.000. Og veldig mye av det er gått inkasso. Og dermed er både bilen og boligen i fare med å bli tvangssolgt. Ja. Det er situasjonen sånn som den er nå. Og den er alvorlig. Forstår dere hvordan dere har kommet i den situasjonen? Nei, jeg prøver å være sparsommelig, ja, men... Det har en egen karpedam. Det har isbitmaskin, det har kaffemaskin, det har 2 flatskjermer, det har surround-anlegg. Det passer bare ikke i forhold til det sparsommelige inntrykket du etterlader deg når du snakker med meg. Det er nesten som 2 tenåringer her, altså. Fordi de... Du går jo til mor og far og ber om penger. Og så bruker du det på brus og fiske. Altså, jeg blir så oppgitt.